De kartene her, de er faktisk fortsatt regnet som statshemmeligheter i Russland, men de ble laget i Sovjetunionen under den kalde krigen. Fra 1949 til helt opp på 90-tallet så lagde det sovjetiske militæret, den Røde Armé, en enorm mengde kart over hele verden, inkludert alle NATO-land og Norge, i tilfelle 3. verdenskrig. Hvis man sammenligner dem med norske kart, så ser man at de er overraskende korrekte, men det er noe mer på de sovjetiske kartene. Det er noe mystisk. Ved siden av flere av bruene så står det merket av byggematerial, dimensjoner, bæreevne. Og ved flere bygninger så står det merket av om det er militære kontorer, offentlige kontorer, radiosendere og lignende. Og alt det er spesifikt opplysninger som er veldig nyttige under en eventuell invasjon. Men det er opplysninger som man ikke får fra flybildet eller fra satellittbildet. Det viser at det må ha vært spioner på bakken som har registrert de opplysningene. Men det er jo ikke en sikker arbeidsmetode, og kartene inneholder jo en god del feil. Den mest alvorlige feilen er en stor flyplass på Straumøya sør for Bodø. En stor militær flyplass med 2 rullebaner som aldri har eksistert. Da kan man jo lure på hvor den opplysningen kommer ifra. Det kan være norsk kontraspionasje, altså at man har gitt en kjent spion feil opplysninger med vilje. Eller så vet vi jo at KGB betalte nordmenn for opplysninger, og det kan være noen som har diktet det opp og fått godt betalt for en opplysning som ikke stemte. Hva som har skjedd, det får vi nok aldri vite.